Hei og velkommen. Nå tar vi en liten lesestund igjen. Og i dag skal jeg lese fra en bok av Wenche Mühlhausen som heter All gjeldende fornuft. Den kom i 2016. Det er en brevroman. Skal jeg lese litt hva den handler om. Gjennom brevskriving har mennesker i århundre delt tanker, følelser og lengsler. Brevene i denne boken utgjør en slik henvendelse, drevet av desperasjon og et ulmende ønske om forandring. Vekk fra rasjonalitet og målstyring, i drift mot frihet og de grunnleggende relasjonene livet består av. Med et utgangspunkt i den aldrende kvinnens knapt synlige posisjon i vår kultur, skriver avsenderen brev til en livsledsager, til en venninne og til et ukjent du. Hele veien drives hun av et ønske om å tenke klare tanker, lytte til inderligheten og alvoret og ta gode avgjørelser. Om det så står i motsetning til all gjeldende fornuft. Jeg la meg på gulvet, brette ut armene og lukket øynene. Pusten strømmet fra magen, gjennom mellomgulvet, og åpnet brystkassen og skallen. Lydene fra bakgården skvulpet i mild bølgegang omkring meg, og fra leiligheten over lød suset fra en dempet radiomelodi. Mens jeg lå med armene utstrakt og øynene lukket på tregulvet i arbeidsrommet mitt, øvde jeg meg på ikke å rope og skrike slik jeg helst ville, men å tie og roe tankene. Etter noen minutter ble kroppen tung. Den sank ned i gulvplankene, og hodet tømte seg. Etter enda noen minutter var jeg helt ute av tankenes hamsterhjul som raste rundt, og det ble stille. Det siste jeg registrerte av bevisste impulser, var at dette hadde jeg gjort tidligere. I femårsalderen pleide jeg å ligge under bordet der den 2 år eldre søsteren min gjorde lekser, til jeg sovnet. Nå, mange år og mange gulv senere, lå jeg på arbeidsrommet med tomt hode, utlevert til den blanke væren. Det forekom meg at jeg kunne sveve over min egen kropp, løse meg opp i radiosurret fra etasjen over. En lykkelig forestilling, å forbinde vektløshet med det å kjenne gulvets jevnt beroligende trykk mot kroppen min. Noen frykter døden. Jeg frykter døden, og frykt er ofte det samme som å lengte. Det er nok ikke døden jeg lengter etter, men vippepunktet der livets løgner ikke lenger er nødvendig. Der jeg endelig kan bli den jeg er. Et helt vanlig monstermenneske. Solen som skinte inn gjennom vinduet, varmet magen og beina. Selv under skuldrene spredte det seg en salig følelse. En eiendommelig tyngde kom fra radiosuset og solen. Uten at jeg dermed følte meg mindre lett, tvert imot. Dette var nøyaktig den tilstanden jeg ikke visste jeg hadde lengtet etter. Jeg var fullstendig forbundet med gulvet, nettopp fordi solen lå så tungt over meg. Denne varmende tyngden lot en ukjent visshet sive fram. Jeg tenker ikke. Jeg blir tenkt. Det er noe. Det er noen som tenker meg. Der og da bestemte jeg meg for å skrive brev. Ikke skrible i notatboken min slik jeg pleier, men å skrive til noen for å prøve å hanke inn disse tankene som tenker meg. Sende dem videre så andre også kan tenke dem, og ikke bare la dem blafre forbi. Å skrive brev er en henvendelse, en handling av håp. Det impliserer en fremtid. Stavanger 2. februar. Kjære livsledsager. Jeg vet om det vidunderlige ved deg. Jeg tror jeg kjenner alle dine svakheter. Det er som en innøvelse i ødeleggelsen å tro at jeg kjenner dem. Er det også inngangen til kjærligheten? Jeg savner deg. Kom hit. Det er alltid jeg som kommer hjem til deg, til Oslo. Hvorfor besøker du meg ikke på hybelen i Stavanger? Fordi jeg har det så travelt? Fordi du ikke liker å fly? Fordi det er for langt å kjøre? Fordi jeg likevel snart skal til Oslo? Hvordan har du det, spør du i telefonen. Jeg skal svare deg nå, i dette brevet.
Jeg vil skrive brev til deg. På et vis er skriving det samme som kjærlighet. Å leve i en så intensivert tilstand at sannhet og tilstedeværelse er avgjørende. Blodårene i hendene og armene som taster i ordene leder rett til hjertet. Det er gammeldags med brev, litt fjollete kanskje, men kan hende får ordene en annen klang enn i de hastige e-postene og sms'ene mellom oss. Ta det rolig, du trenger ikke å skrive brev tilbake. Det er jeg som trenger å skrive til deg. Jeg er så fortærende rastløs, på tross av den evinnelige travelheten min. Jeg har det i og for seg bra i pendlertilværelsen min. I 2 uker av gangen trenger jeg ikke å ta hensyn til noen. Ikke ha omsorg for noen, ikke dele husholdning med noen. Det er bare jobben. Jeg styrter ned i arbeidet på universitetet, som du vet. Den lille pendlerleiligheten er stille som en knokkel når jeg kommer inn. Om kveldene sitter jeg i majestetisk selvråderett i lesestolen min. Det lille bordet ved min høyre side, med plass til kaffekopp og lesestoff. Beina på en skammel. Utsikt til blodbøkene utenfor det store vinduet. Klikkelyder fra naboens rørsystem. Ellers så stille i det avlange betongrommet i blokken. Tenk, for første gang siden ungdomstiden bor jeg alene. I hvert fall i 2 uker av gangen. Det var kanskje på tide. Husarbeid blir det lite av. Alt står alltid nøyaktig slik som jeg forlot det. Jeg befinner meg i et organisk, autonomt kretsløp der intet fremmed slipper inn. Leiligheten er min betonglivmor, blokken med de fremmede menneskene, min mur, min mor, mitt morskall, kaldt og beskyttende rundt meg. Men kroppen, den sultne kjøter, har ikke nok med betongveggene, og huden, det varme hylster, gnisser kun mot seg selv. Det finnes ingen å betro seg til, skrike mot, kaste seg inntil, ingen å gnage på. Hvor deilig er det ikke da å ramle inn i vårt felles hjem i Oslo, der den kjente vi-lukten i vi-leilighetens varme hule er beviset på at jeg har et ordentlig hjem, og at jeg ennå er et vi-menneske i statistikken. At jeg har deg. Hverdagshilsen fra Stavanger. Ses om 10 dager. Stavanger, 5. februar. Kjære venninne. Det skjer underlige ting med meg for tiden. Jeg kan ikke snakke lenger. Det inntraff for en uke siden. Jeg hadde akkurat satt meg til rette på kontoret mitt i 3. etasje og stirret ut av vinduet. På en identisk bygning med kontorer og vindusrader vis-à-vis. Neonlyset var nettopp blitt slått på i et av kontorene. En kvinne i 40-årsalderen, med mørkt, halvlangt hår, vred av seg en anorakk og satte seg umiddelbart foran datamaskinen. Hadde hun løftet blikket, hadde hun sett rett over på meg, for bare et smalt gårdsrom skiller de to bygningene. Det tok noen sekunder før det gikk opp for meg at den majestetiske sølvgranen som hadde skjermet meg for innsyn, var borte. Det var det treet jeg pleide å hvile øynene mine på når jeg kikket opp fra dataskjermen. Det er utrolig hvor mye informasjon jeg har kunnet lese av det treet. Hvert minste vinddrag gjorde seg bemerket som små skjelvinger i barnålene, for ikke å snakke om hva sterk vind, kuling eller storm kunne utrette med treets kraftige greiner som sveipet, svaiet, danset og bøyde seg i den ene eller andre retningen. Om solen skinte mellom bygningene, pleide den å farge greinene i et varmt, gyllent lys, og jeg syntes jeg kunne kjenne duften av gran og kvae. Jeg lengtet ut og måtte straks åpne vinduet. Ja, jeg er heldig på kontoret mitt, kan vinduet åpnes. Det kan det ikke på alle nabokontorene. Regndråper kunne tynge greinene eller få dem til å glitre gjennom et uventet lysstreif. De sjeldne gangene det snødde, syntes jeg at jeg kunne kjenne lukten av nysnø. Men det beste av alt var fuglene som holdt til der ute. Lubne kjøttmeiser, blåmeis, den elegante nøtteskriken. Jeg innbilte meg at det alltid var den samme skjæra som satt og vippet med stjerten og tilsynelatende så rett på meg med sine mørke, klare øyne. Til og med ekko kunne jeg få øye på. Nå innså jeg at det ikke var noe mellom meg og kvinnen på den andre siden. Jeg løp nedover etasjene for å se hva som hadde hendt. Der
lå den digre sølvgranen veltet på bakken. De hadde felt treet. Jeg stirret gjennom en glassdør på den svære stubben som sto igjen, som et digert salongbord, uten tegn til råte på kuttflaten. Hva med fuglene, tenkte jeg. Ekornet. Hva med meg? Samme morgen som treet var blitt borte, ringte de fra NRKs distriktskontor i Stavanger. De hadde snappet opp fra universitetets nettsider at Senter for kjønnsforskning hadde fått finansiering fra Norges forskningsråd til et prosjekt i samarbeid med NTNU og Universitetet i Oslo. De skulle analysere fraværet av kvinner i felt med stor makt, slik som finans, oljenæringen og forsvaret, se nærmere på det snodige faktum at det til tross for tiår med likestilling som tilsynelatende samlende ideal, er få kvinner i toppledelsen der makten rår. I stedet for å telle kvinner og menn, gikk planen vår ut på å analysere de seige kulturelle og symbolske forestillingene som hefter ved kjønn og makt. Å formidle informasjon om forskning er jo, som du vet, en selvsagt oppgave for meg som faglig leder, så derfor avtalte jeg et møte med journalisten etter lunsj, før en planlagt time med veiledning, og tenkte ikke mer på saken. NRK Stavanger-avdeling ligger et lite stykke nedenfor universitetet på Ullandhaug. Det går en allé av furutrær ned bakken til det gamle huset i Kringkastingsveien, et hus med grå, ujevn steinkledning som kan minne litt om en slottsmur. Jeg småløp nedover den tette og lysgjennomskinnelige alléen, satte meg andpusten på en stol med et hvitt plastbeger med vann i hånden og ventet på å bli hentet inn i studio. Vippet utålmodig med tærne, ivrig etter å få denne avbrytelsen i dagsplanen overstått. Samtidig hadde jeg det lille karakteristiske suget i mellomgulvet, før jeg skulle på scenen, til tross for at jeg hadde det klart for meg hva jeg skulle snakke om. Men da jeg satt i studio, med et bord mellom meg og programlederen, ble jeg så underlig matt. Jeg smalnet øynene for å fokusere på den mørkegrønne brilleinnfatningen hans, som om jeg forsøkte å hekte meg fast i den, tenkte at jeg måtte huske å puste. Jeg kjente fukt bre seg over korsryggen og fikk et bilde på netthinnen av en gang jeg besvimte på barneskolen i Sveits da vi skulle synge morgensangen. Jeg vet at jeg svarte på programlederens spørsmål, men da jeg gikk tilbake opp alene til universitetet, langsomt denne gangen, husket jeg ingenting av det jeg faktisk hadde sagt. Bare programlederens innledende spørsmål om vi tok som utgangspunkt at likestilling gagnet bedriftens lønnsomhet. Alt annet av samtalen var som slettet, som om ordene jeg hadde ytret var blitt skjøvet tilbake inn i munnen min. Til tross for at jeg burde skynde meg til avtalt tid for veiledning og ikke la doktorstipendiaten stå på gangen og vente, ble jeg stående stille i skyggen av trærne. En blytung oppgitthet fylte meg, som om den lenge hadde ventet på en anledning til å sige inn. Det er slutt, tenkte jeg. Jeg kan ikke lenger snakke. Ingen steder, særlig ikke på radio. Jeg kan ikke lenger formidle forskningsresultater, ikke argumentere for synspunkter på vegne av noe eller noen. Ikke for, ikke imot. Jeg er ikke i stand til å mene noe om kjønnsforskning, kjønnsbalanse, likestilling eller feminisme i næringslivet, i maritim sektor, oljenæringen, mediene, på film, fjernsyn, i litteraturen, familien, i pornografien eller i utenrikspolitikken. For ikke å snakke om i biologien. Jeg motstod trangen til å legge meg ned på bakken i det fuktige løvet med sist høsts duft av forgjengelighet og lukke øynene. Jeg må ta meg sammen, tenkte jeg, og slepte meg videre oppover bakken. Hvorfor må jeg egentlig ta meg sammen? Kontret jeg som et trassig barn på 60 år. Har jeg ikke forklart, opplyst om, ment, stått for, argumentert, debattert, kranglet, og propagandert siden ungdomstidens feministiske aksjonisme i Mosjøen, gjennom årene med eksperimentelt friteater i Tønsberg, og kunstnerkollektivet AAO i Østerrike, og nå alle årene med kjønnsforskning? På vegne av, overordnet, prinsipielt, presserende, grunnleggende, nødvendig, eksistensielt, kunstnerisk, politisk, avgjørende, dette språket. Kjære venninne, jeg har en snakkekrise. Jeg vil ikke snakke mer. Ikke med dette språket. Kodifisert, avsluttet,
helt og holdent mekanisk, som jeg kan gå inn og ut av, leve med eller forlate, uten at det berører meg eller har noe med mitt liv å gjøre. Det er som en isolert bakteriekultur som følger sine egne lover. Er det slik at i munnen min som er blitt eldre, er også ordene blitt gamle, uten at jeg har merket det? Jeg må finne en annen måte. Skape et annet språk som gjør virkeligheten synlig og levende for meg på nytt. Men hvilket? Hørte jeg egentlig etter hva programlederen spurte meg om? Det tror jeg ikke. Det var derfor jeg ikke husket noe annet enn brilleinnfatningen hans. Jeg hadde antagelig bare hørt ett stikkord, og så startet apparatet med repertoaret fra det mangeårige arkivet mitt. Jeg er en snakkemaskin. Lytter ikke. Det er motbydelig. Det må bli slutt. Jeg må ut av manesjen. Jeg er ikke politiker. Ikke David Lunch, som skal selge meditasjonskursene sine, du vet. De plakatene som henger på alle stolper for tiden. Å famle, falle, bli borte. Vet du at etter at dette hendte, etter at de felte sølvgranen og jeg ble intervjuet i NRK, går dagene som om de slettes ikke er til. Ikke fortell om denne ynkelige jamringen min til noen av våre felles venner og kollegaer, er du snill. Jeg skjemmes. Alt godt, kjære deg. Stavanger, 12. februar. Kjære du. Du finnes ingen steder, men jeg skriver til deg. Jeg har lett, men finner deg ikke. Om det så hadde vært vår, tror jeg ikke jeg ville ha funnet deg. Selv ikke om lindetrærne og lønnetrærne med sitt unge løv hadde vist seg for meg, om spurvene sandbadet, heller ikke om jeg hadde vært duften av sjøen i vinden aldri så mye, om havet hadde reist seg i et veldig lysglitter og beveget hele verdensaltet, skummet og sunget, selv ikke da tror jeg at alt levende ville ha åpnet seg for meg for at jeg skulle kunne få øye på deg. Jeg har ingen adresse å sende dette brevet til, men jeg vil poste det med frimerke, påskrevet til deg. Hva annet kan jeg gjøre? Jeg vet ikke hva du er, hvem du er eller hvor du er. Det er usannsynlig at du er den som er ansatt i posten og åpner brevet fordi det verken har adressat eller avsender. Men alt kan hende. Dette vet du. Du er som lyset som jeg vet eksisterer, men som hele tiden forsvinner bortenfor strømvirvlene i det mørke havet, bortenfor himmellysdisen. Jeg går omkring i verden, kjære deg, og det er som om jeg med ett er tømt. Skygger, skyggeverdenen, er alt som finnes i meg nå. Er det plass til deg der, om du mot all formodning skulle finnes der i havets horisont, om du kunne reise deg som et veldig lysglitter, skummende, syngende? Lyset må jeg unngå, og da finnes ikke håp om å få et glimt av deg. Migrenen fyller hodet mitt i dag. Det er hjertet som har vandret til feil rom. Det har flyttet fra sitt kjøttfylte leie inn i nervesentralen min, inn mellom synapsene. Det har lagt seg til rette i den fettgrå hjernemassen. Der banker hjertet, der hvor det er så trangt om plassen. Det er så pinefullt, kjære, for hjertet, det som trofast tikker i sitt kammer, som sjelden gjør seg bemerket, slår nå så hardt mot tankene mine. Det er ikke en metronom som slår takten, nei, det er mitt kjøtt, mitt blod, hjertemuskelen min som banker nedtellingens budskap. Sånn er det blitt med meg. Jeg teller ned og tenker fortvilet at du kanskje finnes, at havet finnes, og marken finnes. Du og alle mine mennesker finnes. Også dyrene finnes. Men alt er liksom adskilt fra meg nå. Jeg beveger meg, utfører arbeidet mitt. Ja, fra morgen til kveld gjør jeg min plikt ved datamaskinen, kopimaskinen, med Excel-ark, PDF-filer, bibliotekportaler, budsjettmaler. Men det er som om jeg ikke får varmen i meg. Jeg fryser stadig vekk, tross varmeflasken om natten. For inni meg har hjertet flyttet seg fra kroppens sentrum til dens ytterkant. Det eneste jeg kanskje kan føle gjennom kulden, er en skurende sult. Hungeren etter med munn, håndflater og fingre, å kunne berøre og kjenne verden. Stein, dyr, hud, deg. Din ukjente kjære. Stavanger, 6. mars. Kjære du. Du vet ingenting om meg. Jeg vet ingenting om deg.
Ikke engang om du et menneske, vet jeg. Det håpefullt. Det finnes ingen fortelling ennå, men selv jeg ikke håpefull for tiden. Det kan du liksom godt få vite med en gang. Så vet du hvor du har meg, ikke sant? Det som om jeg de siste årene har håpet så hardt, så innstendig, at alt nok blir bra om jeg bare prøver å gjøre det jeg skal. Det jeg har blitt satt til. Det jeg har satt meg selv til å gjøre. Nå får tiden se selve språket ut og glippe for meg. Det språket som skal forklare for verden og meg selv hva som meningen med det jeg holder på med. Har noe lignende noensinne hendt deg, kjære? At alt bare tømt? Jeg vet ikke om jeg håper at du skal være suveren, slik at du mor faderlig kan ta imot og trøste meg, eller om jeg trenger at du svak du også, en som mislykkes. Vet du, at i det siste det som om alt har blitt isnende og liksom glatt, som om vinden, den kalde senvintervinden som stenger for våren, blåser opp fra sjøen og jamrer seg i trærne, slik at alt blir usikkert, uttømt og kaldt. Det så kaldt at du kunne tro søyler av is blir dannet i havet. Syngende, underlig, ylende formasjoner med is, frossen sand, stivfrossen svart tang. Over isen går den ukjente lyskroppen. Likevel finnes det en vei, tror du ikke? Det snø. Det en lang ferd. Vei etter vei. Isvidde av hvitskiftende, stivnende linjer. Strømdrag som forsvinner inn i det som løser seg opp. I det syreforbrennende vinterlyset. Mer ugjennomtrengelig enn fjellet. Hverken hvitt eller svart. Kan du fatte dette? Din kjære. Stavanger 8. mars. Kjære venninne. Du sms'et meg i går kveld. What's up, rødtopp? Jeg orker ikke å svare deg. Jeg var så satt ut av det som hadde foregått i lesestolen rett før jeg fikk sms'en din. Men siden vi har øvelse i å fortelle hverandre ting som ikke nødvendigvis flatterende, skal du få høre. Jo, jeg satt altså i lesestolen på hybelen. Tåken utenfor det store vinduet var blitt sugd inn i kveldsmørket, men jeg kunne skimte lysene fra vinduene i blokken på den andre siden. Et tegn på at det fantes andre mennesker i tilsvarende rektangulære rom, som kanskje speidet mot mitt opplyste vindu. Jeg hadde lest et artikkelutkast fra en av stipendiatene mine. Teksten lå i fanget. Hodet hvilte mot rygglene. Slik hadde jeg sittet en stund, da jeg ble klar over hva det var jeg hadde tenkt på, mens jeg stirret mot vinduet. Fantasier og dagdrømmer handler ofte om sex eller om døden, ikke sant? Denne handler definitivt ikke om sex. Jeg hadde vært i gang med ryddefantasien. En ny dagdrømmesjanger har jeg redd, der jeg i gang med å rydde, sortere, ordne, i fotoalbum, papirer. Jeg må tenke over hvordan barnas tegninger og leker skal oppbevares, hvor det best å samle bruksanvisninger til alle mulige tekniske installasjoner og apparater, kjøpekontrakter, attester, selvangivelse, forsikringer, dåpsattester. Egentlig fullstendig meningsløst, nå som alt digitalisert. Jeg går i tankene gjennom kjeller, loft, skap og skuffer. Jeg særlig opptatt av å kvitte meg med unødvendige ting. Kaste. Sortere. Vurdere reparasjoner og vedlikehold. Skjønner? Det ser ut til at jeg planlegger min bortgang, kjære venn. At jeg har en trang til å rydde, så det skal være lett for de som skal ta over. At jeg bekymrer meg for kaoset som kommer etter meg. At det kommer til å bli uorden. At ting rett og slett ikke vil bli gjort når jeg borte. I tillegg har jeg begynt med å skule på gjenstander og møbler. De kommer til å overleve meg. I stedet for å dagdrømme om erotiske møter, lekkere måltider eller late ferier, satt jeg der og drømte om å rydde. Og dø. Da jeg kom til meg selv, stod det helt klart for meg at jeg en eldre kvinne. Men kjære venn, hva en eldre kvinne? Det må jeg se og finne ut av. Og jeg må virkelig tilføye. Ja, nettopp. Det alle eldre mennesker gnåler om, at jeg ikke føler meg gammel. Likevel denne dagdrømmen. Men ellers når jeg på kontoret, sensurerer jeg eksamensoppgave for tiden. Ja, det tidlig i semesteret. Men vi har holdt et komprimert innføringskurs i kjønnsforskning med tidlig start og avslutning. Hjemmeeksamen. Det nedslående.
Ikke verre resultater enn lignende kurs jeg har sensurert for andre universiteter muligens, men det gjennomsnittlige nivået triste greier. Det noe videregående skoleaktig over oppgaveløsningene. Ja da, jeg vet jeg høres ut som en moralsk gammel lærerinne, men skal ikke universitetet være noe annet enn yrkesopplæring, kanskje? Hva kan jeg få ut av dette? Hva kan jeg bruke det til? Spør studentene. For at de på forhånd skal vite hva de kan få ut av dette, snakkes det mye om kvalitetssikring og parametre for vurdering av undervisning og utdanning. Ingen på min institusjon, og heller ikke på din, antar jeg, er vel imot kvalitet på undervisningen? Det jeg derimot gremmes over, er det instrumentelle synet og den drepende økonomisk-tekniske jargongen som er så ydmykende både for studentene og for universitetslærerne, sånn som oss. Institusjonenes økonomiske interesser og videre eksistens er direkte knyttet til gjennomstrømmingen, det vil si den vellykkede uteksamineringen av høyest mulig antall studenter. Ja, jeg vet at du vet alt dette, men siden du spør hva jeg driver med. Ørkesløst sirkulerende, kritiske, kontraproduktive, negative tanker. Nix go with the flow. I stedet skiter jeg i eget reir. Stiv og tankehakkende sto jeg i går, etter at jeg var kommet halvveis gjennom eksamensbunken. På toppen av trappen ned til kaffebaren. Og jeg så klart og tydelig for meg et fall ned betongtrinnene, det brutale smellet av trappekanten mot pannen, brillene smadring. Studentene passerte meg i en evig strøm på vei opp til Institutt for petroleumsteknologisk årlige samling av selskaper innen oljebusiness, som pågår i disse dager. Selskapene setter opp stands, fordeler fargerike brosjyrer og reklamerer for jobb og karriere i sine selskaper, deler ut drops og headhunter studenter før avlagt eksamen. Konsulenter i dress og drakt fra firmaenes Human Resources-avdeling, pep-talker med studentene om fremtidsutsiktene deres. Studentrepresentantene steker vafler. Jeg pleier å gå etter duften og tuske til meg en nystekt plate. Nå skulle alle opp. Jeg skulle ned. Vil de ta meg imot i fallet? Best å ikke sjanse. Sykepleierutdanningen holder til i en annen bygning. Derfor klamret jeg meg for sikkerhets skyld fast i gelendret, i kontrast til min sedvanlige tidseffektivisering. Min tidseffektiviserende tripsing ned trappen. Jeg kjøpte med meg en kopp kaffe. Det var på tide å vie meg til sensureringen igjen og lete etter denne ene, eller om jeg var heldig, kanskje de to av oppgavene som ville gjøre mine moralistiske og pessimistiske tanker til skamme. Jeg strenet bortover den lange korridoren med oppslagstavler. Hvert oppslag som henges opp må forhåndsgodkjennes og stemples. Oppslagstavlene annonserer tangokurs og treningstilbud, helsetjenestens åpningstider, gudstjenester, prestens samtaletimer og en og annen konsert. Hvor har det blitt av de politiske aksjonene og debatten i den nye generasjonen som skal forme samfunnsfellesskapet? Blikket mitt hektet seg fast i et tilbud om kurs i mindfulness. Jeg vurderer å melde meg på og få hjelp til å lokke fram søvnens koma når jeg ligger alene i sengen de korte nattetimene jeg tilbringer der. Kanskje jeg endelig kan få falle ned trappen? Jeg trenger nattesøvnen for å omprogrammere dagdrømmene til annet enn å rydde plass for døden. Fortsatt god tirsdag, og alt godt, din kjære venninne. Stavanger, 11. mars. Kjære livsledsager. Jeg fikk forresten endelig ordnet opp i problemet med den ubetalte rørleggerfakturaen som var blitt liggende, sånn at du vet det. Jeg kom over dette fragmentet av et dikt av Mikael Ondaatje. Kissing the stomach, kissing your scarred skin boat history is what you've traveled on and take with you. We've each had our stomachs kissed by strangers to the other, and for me, I bless everyone who kissed you here. Hva er sant? At to som elsker hverandre ikke kan elske andre? At en av kjærlighetene må være den ekte? At å elske flere enn en ødelegger for alle? Eller melde? At man bare må bestemme seg, være voksen
ta ansvar og ta en kjærlighetsbeslutning. I 9 år, fra 1976 til 1985, levde jeg et sted i AAO, kunstnerkollektivet, der vi bestemte oss for å gjøre om på reglene for hvem som forelsker hverandre, og hvor mange av gangen. Ja, vi var jo begge en del av denne bevegelsen. Vi traff hverandre der. Hadde det ikke vært for kollektivet, hadde ikke du blitt kjæresten min, livsledsageren min. Sånt er snodig å tenke på, er det ikke? Hadde det ikke vært for krigen, hadde ikke pappa, som frivillig slovensk soldat på tyskernes side, på vei sørover etter kapitulasjonen i Norge, møtt mamma. Og da hadde ikke jeg vært til. Selv ødeleggende systemer, selv bestialske ideer kan gi grunnlag for nytt liv og ny kjærlighet. Vi snakker ikke så mye om AAO lenger, du og jeg. Kanskje vi skjemmes overfor hverandre? I AAO skulle vi vise for all verden at kjærlighet ikke er det samme som statlig sanksjonert privat eiendomsrett til et menneske, og at seksualiteten er fri, særlig den kvinnelige, som hadde vært undertrykt gjennom århundrer. Ja, jeg vet det gikk til helvete. Vi lukker oss om oss selv. Ble en sekt. Ja, vi vet at alle som var der, i dag lever som de fleste andre, alene eller med én livsledsager. Men jeg vet ikke om alt ble ødelagt fordi vi gjorde om på kjærlighetsreglene. I stedet tror jeg vi, til tross for vårt antiautoritære opprør, var infisert av tvangen vi skulle bort fra. Vi som trodde at vi systematisk hadde jobbet oss fri fra de gamle normene i samfunnet, og i oss selv, satt igjen som ødelagt av maktens søtaktige totalitære smitte. Det varte ikke. Men det varte en god del lenger enn et gjennomsnitt ekteskap. Det er ingenting som varer. Jeg vet at det er sant at jeg i mange år har elsket flere samtidig. Men jeg elsket dem ikke likt. Jeg elsket dem hver for sitt eget. Jeg elsket dem på samme tid som de elsket andre enn meg. Vi visste om hverandre. Nei, nei, jeg vet. Du har rett, kjære lystledsager. Selvsagt var det ikke enkelt. Ja, ja. Selvsagt var vi også sjalu, misunnelige. Vi ble ensomme, forlatt, krenket og hjelpeløst ulykkelige. Jo, det er klart at vi også hadde regler. Særlig den som sa at vi ikke skulle være bare to elskende, fordi tosomhet og kjernefamilie var patriarkatets og den private eiendomsrettens byggesteiner. Forutsetningen for kvinners underkastelse. Men du som også en gang for lenge siden levde med andre kjærlighetsregler enn de som gjelder i dag, kan du huske det andre? Det kan jeg. Jeg husker hvordan det var å ikke måtte velge. Det hadde noe av leken i seg, der alt utvider seg, som å være barn og streife rundt i nabolagets overlatte plasser og gårdsrom, henge sammen med de andre barna uten noensinne å bli ropt inn til kveldsmat. Var jeg sultefòret på kjærlighet før jeg kom til dette reservatet? Var det derfor jeg kunne tåle denne stammens sosiale justis, i bytte mot leken med alle kjærlighetene? Jeg vet ikke lenger, jeg har tenkt på det. Må seksualiteten og kjærligheten inneha en så katastrofal kraft for at vi skal kunne klare å rive oss løs fra det vi er kommet fra? Må det til for å lirke oss ut av tryggheten, avhengigheten og konvensjonene? Sex og kjærlighet er i slekt med revolusjoner. Ødeleggende, men nyskapende krefter. Omveltning. Nye fellesskap. Er det i dag kanskje mer snakk om selvrealisering enn revolusjoner? Men lengselen må vel finnes et sted likevel. Til tider var det lett. Vi arbeidet, lærte, utdannet oss i alle teknikkene for selvutvikling, selvforbedring og samfunnsbygging. Dette tok vi svært alvorlig. Vi skulle bli livets kunstnere og aksjonister. Vi bygget hus, skrev dagbøker og manifester, malte, danset, laget musikk og filmer, holdt kurs, foredrag og agiterte for livsformen vår. Folk kom strømmende til. Alle lengtet etter fellesskap, etter å forlate alt det gamle, ufrie, det triste og ødeleggende, komme seg ut av det 20. århundres mare. Vi arbeidet, spiste og sov med hverandre. Med alle mennene og alle kvinnene. Jeg gikk fra den ene til den andre og tilbake igjen, som var det en sakral handling. Det var så fint å bli tatt imot av alle hendene, alle kroppene. Det var saktens ikke kjedelig.
Etter hvert hadde jeg en egen sirkel av mine foretrukne, mine utvalgte mennesker. Selv om jeg en gang imellom også valgte en blant alle. Skulle bare mangle. Det var som om jeg hadde overflod av kjærlighet. Jeg var forelsket i alle på ulikt vis. Sammen utforsket vi kroppene våre, inn og ut av hverandres hulrom og hemmeligheter. Vi vendte ansiktene mot hverandre, så på hverandre og gjentok. Fortell, slik som elskende gjør. Jeg minnes dem alle slik man minner sine elskede mennesker. Stikk i strid med det noen sier, at når kjærligheten en dag ikke er der lenger, har den aldri vært der før heller. Til tider var det tungt. Det ble vanskelig når jeg en stund bare ville være sammen med én utvalgt. Det gikk ikke. Det måtte holdes hemmelig, til tross for at mange visste. Omvendt utroskap i forhold til det som gjelder nå. Utro mot mange på én gang. Å, som jeg lengtet etter å trekke meg tilbake med min ene. Hvilke forbudte frukter, hemmelige utflukter og kostbare ensomme stunder der vi dyrket tosomheten. For et helvete når det ble oppdaget og de så seg tvunget til å anklage oss. Vi lovte aldri mer å gjøre det igjen. Ikke så ulikt den vanlige utroskapen folk holder på med. Slik var det. Frem og tilbake mellom det lette og det tunge. Det er enklere å skrive om kjærlighet enn om sex, er det ikke? Det er som om sex åpner opp. Nei, flerrer opp. Det ubegriplige i oss. Det vi ikke har kontroll over. Det som viser den største skrekk og den mest opprytende fryd. Når det er på denne måten, er det også slik at vi ser at vi ikke er suverene. Vi forstår ikke oss selv. Uansett hvor veloppdragent vi forsøker. Likevel, kjære lysledsager, vet vi to at selv om seksualiteten er underlagt lovens regler, ubevisste krefter, og sønderrivende begjær, gir sex et håp om å oppdage nye måter å være i verden på. Det er jo sant. Seksualiteten river oss ut av det som er, som om alt var mulig, og det er ikke til å holde ut. Det orker vi ikke. Derfor skynder vi oss å installere beskyttelsesmekanismene og reglene som får seksualiteten til å se tilforlatelig ut. Vi ordner den liksom, sånn at den kan skrives om i sexspalter og undervises om på skolen. Rørende forsøker vi å omgjøre sex til noe produktivt, noe meningsbærende og nyttig. Alle skal bruke den til noe, til å tjene seg og sitt. Det går jo ikke. Fordi sex er så farlig, fordi den kan bryte oss ned, så kan den også utfordre grensene i oss, i den andre, i hverandre. Vi faller inn i oss selv, fra hverandre og inn i hverandre. Hva skjer med oss da? Det er aldri over når det slutter. Det fortsetter etter at alt er slutt. Derfor glemmer vi aldri våre salige, forrykende, kjedelige, patetiske, mislykkede, komiske, grusomme sexopplevelser. Vi gjør jo ikke det, men helst vil vi slippe. Ha fred, hvile, lese avisen, gå en tur. Mamma sa at det hjelper å ta et kaldt bad i sjøen eller i et skogsvann. Jeg elsker å bade. Hvorfor skriver jeg dette til deg, min utvalgte og beste venn? Fordi du vet hva jeg snakker om. Jeg tror jeg skriver for ikke å glemme, ettersom det ikke er noen som ber meg om å huske, for det er ikke noen som snakker dette språket lenger. For å spørre deg, hvordan var det for deg? Jeg vet ikke lenger sikkert hva jeg tenker om det som hendte den gangen. Tankene sjangler. Hvordan skal jeg klare å skille tankene mine om det jeg levde i den gang, fra det systemet som fyller meg nå? Jeg er særdeles dårlig til å skille mellom hva som er meg, og hva som er systemet jeg er en del av. Det er min svakhet. Den er tung og kald. Kjærlighet er å utsette seg for hva som helst. Har du sørget over alle dine kjærligheter fra den gang? Og om vi ikke får sørge, er vi da mennesker under slike omstendigheter? Blir vi dyr? Fisk? Hest? Padde? Katt? Din kjæreste. Da har jeg lest noen av de brevene romanen begynner med. Og det skal... Jeg skal ikke lese mer av de brevene nå, men jeg skal avslutte med et dikt. Frode Grytten ble spurt om å skrive noen vers, noen linjer, om denne tiden vi er i nå, koronatiden. Og det gjorde han. Det heter Naudbluss. Gi beskjed til juni, juli, august. Meld fra til september,
Send ord til oktober. Vi her inne. Vi her I alle husa. Fanget som insekt I handflatene. Vi har pusset vindauga for å se gata vår bedre. Vi har koblet til hverandre. Vi internettets tynne sivilisasjon. Vi skrifter til oss selv hver kveld, men nyhetene flyter stille opp fra kjelleren og fyller alle rom med frykt. Varsler våren gir sommeren en streit melding, så snart dette over. Snart dette slutt. Finn oss. Redd oss. Berg oss. Bær oss ut I lyset.